Velkommen til en ny utgave av Inside Oslo Børs. Det onsdag 4. september. I dag det et litt vente og se på Wall Street-marked. Alle titter på hverandre og lurer på hva som skjer der borte. Kommer markedet ytterligere ned, så skal vi ha det som jeg anser som det aller viktigste nå, det at hvis det kommer inn et ytterligere nedsidemomentum i dagens marked, så vil investorer ha denne tre dagers nedgangen langt fremme i minnet. Dette her noe de egentlig ikke ønsker å være med på. Det falt såpass kjapt, og så har de egentlig blitt redda, og så har de gått sidelengs her oppe i august. Ruller litt grann over. Vi får se om den klarer å falle under 50 dager. Kommer inn en ny 1% eller 1,5% neddag i dag, så kan vi få noe av den samme følelsen her borte. Det vil si at da tror jeg mange investorer vil trykke ekstra tidlig på salgsknappen. Men inntil videre så har vi å forholde oss til. Vi har en dobbel topp i ukeschartet. Tester nå 10 uker snittet, altså 50 dagers glidende gjennomsnitt, som vi ser her også i dagschartet. Et brudd under kan sørge for et kortsiktig sentimentskifte. Det kan også hvis han nå bestemmer seg for å komme litt opp igjen, men den blir raskt overveldet av selgere og kommer ned igjen og bryter igjennom, så øker nedsiden ned til den forrige bunnen. Det vil ikke være så veldig mange. Jeg tror det kan gå veldig kjapt ned sånn her, slik at det ikke så veldig mange som får solgt, og det kan skape en stor usikkerhet på ny. Det et viktig poeng at gjennom august så har det vært rundt 16-17 milliarder dollar som blitt kjøpt av maskinene og selskapene selv. Om 8 sesjoner så forsvinner den største kjøperen, og rundt 5-6 milliarder dollar forsvinner fra tilbakekjøp fra selskapene. Ikke umiddelbart 5-6 milliarder, men det går suksessivt reduksjon fra 8 dager. Men det en del som går ut av commission om 8 dager. Det vil si at da får du ikke den hjelpen lenger i megacaps til å holde markedet eller trigge inn noen rekyler. Da må markedet gå mer eller mindre på egen hånd. Oppsummeringsmessig sett, når det gjelder S&P, så har vi en dobbelt topp i markedet som ikke ser spesielt bra ut rent teknisk. Vi trenger å se at den eventuelt bryter opp før vi neutraliserer en slik formasjon. Så med det bruddet ned som vi hadde i går, litt opp eventuelt, og du får en ny bekreftelse gjennom 50 dager, så har vi et negativt teknisk bias for Wall Street. Når det gjelder Nasdaq, ser den svakere ut enn S&P. Vi har definitivt en lavere topp. Det tekniske har gått til oransje, hvilket indikerer at ca. 10 av de mest brukte tekniske indikatorene nå blitt nøytrale. Og vi ser at markedet har kommet ned på første støtte. Det altså to tidligere 20-dagers områder hvor det omsatt mest volum, slik at her det omsatt mye volum på dette 460-nivå. Og brudd under her vil sørge for at alle som har kjøpt aksjer i denne perioden her får tap ved å bryte ned. Neste støtte ned mot 440-nivå eller noe sånt nå, rundt der, ja, 435-435. Så det det neste sterke nivå, det ned i dette beltet. Så det vil si at får vi et brudd ned her nå, det kan godt hende at vi får en liten lettelse i dag, men at så blir det møtt med selgere, og gjennom dette nivået, denne støtten på ny, så får vi en nedgang ned mot 430, så får vi se da hvordan stillingen er. Ha i bakhuget at når et marked oversolgt, så den bryter ned. Så markedet nå finnes ikke oversolgt. Vi 2,4% under 50 dager snittet.
og den kom jo i går, slik at det ikke så mange som har rukket å selge, men formasjonen i sin helhet her nå, den ikke å betrakte som positiv og sunn. Så får vi se på hva Nvidia gjør i dag. Den ble 10% billigere i går. 30% av Nvidia eid av retail-investorer. Den i et lokalt bear market. Nvidia har jo falt over 20% siden toppen, så vi et lokalt bear market, så får vi se om dette her spiller seg mer ut. Men skal jeg tippe i dag, så tror jeg den roer seg litt grann ned, og kanskje får en 1-2% oppgang, men fra å gå derifra til å tro at Nvidia et kjempekjøp på dagens nivå, der jeg ikke foreløpig. Så det var litt om de utenlandske indeksene, så la oss se litt på oljeprisen som faller litt grann ytterligere i dag, men har kommet litt opp fra bunnen. Når det gjelder Brent, så har den falt under det som av underliggende støttenivå, i hvert fall de tidligere 20-dagersperioden, hvor det omsatt flest volym, ligger nå godt over, slik at vi har nå, den nærmeste motstanden nå rundt 77-30, og det kan være målet for en, kall det en oversold bounce, men fra å gå derifra så har jeg ikke nok fundamentale signaler til å tro at oljeprisen skal kunne gå noe særlig. Heller ikke det nok short til at det kan komme en kall litt mer kunstig oppgang som følge av at short-investorer får litt panikk og skal dekke litt hardere. Vi jo heller ikke der. Det finnes ikke noen short-posisjoner som store nok til å sørge for å dra dette markedet eller oljeprisen kjapt eller langt opp igjen. Vi kommet ned mot noen tidligere bunner, men vi ser at det ikke så mye volym som omsatt på disse bunnene, så noen god støtte det ikke, og vi ser at den har gitt et salgsnall ved 76,50-nivå, hvor kursmålet ned mot 68,60. Når jeg ser på ukeschartet her, så ser vi ikke at det ikke en aksje du ville kjøpt. Hvis du hadde sett et sånt chart som dette her, så ville du ikke kjøpt denne aksjen. Den ser svak ut, men vi har en del ukebunder her, men som vi så det ikke så mye støtte på dette nivået. Kan kjapt falle videre ned mot 70-68 på basis av det tekniske. Vi kommer ned. Vi har en rekke med lavere topper hele veien her, som indikerer at det selgerne som har kontrollen, og at kjøperne mangler impulser for å hente inn volym. Vi har fått et brudd ned. Det kan skape en dead cat bounce opp igjen mot 77. Blir det slått tilbake, så og tar ut denne bunnen her i runde nummer to, eller om den gjør allerede nå, så vil det kunne skape problemer for oljeaksjene, som vi ser her i dag. Det roer seg litt grann ned. Det noe dead cat bouncer. Det usikkerhet i markedet. Alle investorer titter på hverandre og ser vel det samme som jeg ser, at vi kan ikke konkludere for at det kommet inn en bunn i Brent Futures. Da har vi tatt en kort gjennomgang av markedet, og så takker jeg for meg for denne utgaven, og følg med i neste utgave av Unormalt høyt volum, hvor jeg går gjennom og ser på dagens volum sett mot 30-dagersnittet, og se om det noen aksjer som har kommet ned mot bunnen, slik at vi har noen watch-kandidater med tanke på oversolgte rekyler opp igjen.